Sander, det har blitt rolig på stadion, men det var kaotisk og hektisk her bare for litt siden. Ja, det var bra kok på stadion I dag, og ja, en helt sinnssyk opplevelse og utrolig deilig å stå her med 3 poeng. Din første eliteseriekamp fra start, hvordan var det? Det var utrolig gøy og som sagt en sinnssyk opplevelse og noe jeg kommer til å huske på I lang tid fremover. Så ja, skal nyte, ta innover øyeblikket og nyte øyeblikket I kveld og I morgen, så det på'n igjen. Men hvis vi spoler litt tilbake, den lå I nettet bare etter noen få minutter. Første gangen med på vår halvdel egentlig, hva tenkte du da? Nei, det selvfølgelig en veldig tung start å få en baklengs tidlig. Men jeg synes gutta viser en bra moral, og vi kommer tilbake, noe som vi har fått vane å gjøre, så utrolig deilig, men jeg tror ikke vi kan starte kampene sånn her flere ganger, så ja, nei, det smaker egentlig veldig godt akkurat nå. Mye snakk om keepersituasjonen I Rosenborg da. Vi vet nå at André han drar, hvem skal bli førstekeeper neste år, men så ser det ut som Svein helt på kanskje å få deg inn på laget sånn smått om sen. Hvordan opplever du det? Nei, først og fremst så utrolig artig å få sjansen. Og så har jeg jo et mål og et ønske om å bli Rosenborgs nye nummer 1. Det ikke noe tvil om det. Og ja, det det jeg jobber for, og jeg synes jeg legger inn en god søknad I dag. Men selvfølgelig det en kamp, så vi må se fremover. Hvordan samarbeid mellom deg og André? Det veldig bra. Vi backer hverandre hele tiden, så ja, det ikke noe å si på det. Grattis. Takk.